Hei sammen! Det er veldig hyggelig å få lov å være her i dag. For de som ikke kjenner oss, så er vi Arne og Carlos, strikkedesignere som har holdt på i rundt 10 år. I år har vi hatt et herlig samarbeid med Trondheimsolistene. Det har vært kjempegøy å designe oppskrifter til dem. Ja, så det vi har gjort er vi har gjort votter, 2 forskjellige størrelser, en litt mindre og en litt større, og en pulsvarmer med en liten tommel. Ja. Så det er de produktene vi har gjort for dem. Ja, og vi tenkte i starten, når vi skulle begynne med designet, så tenkte vi på inspirasjon lokalt i Trondheim, Nidarosdomen. Så vi var og tok en titt. Ja, vi så litt på det rosevinduet i Nidarosdomen, det glassmaleriet, og vi begynte å gjøre litt mønster inspirert fra det, men alt vi gjorde kom ut som noe vi har sett før på gamle votter, så vi bestemte oss for å gå en helt annen retning. Og da hadde vi i hvert fall ikke lyst til å lage noe inspirert av musikk eller musikknoter, for det hadde blitt litt sånn åpenbart, kanskje litt for enkelt. Så i stedet for det så har vi da sett på norsk tradisjonsk folkekunst fra 1600- og 1800-tallet. Ja. 1600- og 1800-tallet. Rosmaling, treskjæring, det er mye, ja, mange tradisjoner i Norge. Ja, da kom vi ut med det mønstret her. Ja. Som er et stilisert akantusblomst, ja. Med disse vakre kurver og fasonger. Litt asymmetrisk. Og det er mulig, hvis du er musiker, kanskje du ser litt musikk og et eller annet i dette mønstret. Mm. Vi er ikke der, for vi er ikke musikere. Nei, men det er kanskje mulig musikerne at kanskje de ser noe her. Og Arne, det jeg lurer på er om du har noen tips, for å gjøre strikkingen til folk bedre. Tips er at du for det første må du sjekke strikkefastheten din, så strikk en liten prøvelapp og se om det er løst eller hardt. Mm. Og hvis at du da trenger en litt mindre vått, så strikker du på en mindre pinne, og hvis den skal bli litt løsere og større, så strikker du på en større pinne. Det er alltid veldig lurt å sjekke før du begynner å strikke. Og de der sprangene synes vi ikke skal være veldig lange, spesielt ikke når man lager votter og pulsvarmer, ikke sant? Så hvis det er mer, der det er mer eller tre masker mellom farger som skal, mellom 2 farger da, så er det lurt å gjøre den her snurre mer i tråden på baksida, så du ikke setter fast diamantene dine i, det er jo lurt, inne i våtten. Ja. Og når det gjelder den der fine pulsvarmeren, den har jeg lyst til å ta opp igjen. Der innbiller jeg meg at mange av Trondheimsolistene er drevne strikkere. Og jeg kan tenke meg at noen ganger er det kaldt når de driver over i tomme kyrkelokaler eller andre gamle lokaler. Kanskje ute, ja. Og da kan det være deilig å varme seg, i hvert fall varme håndleddene med litt ull, samtidig som fingrene har fritt spillerom. Ja. Så vi håper at det faller i smak. Vi håper at dere liker oppskriftene. Og så koser dere rett og slett når dere strikker. Strikk og vær glad. Så tusen takk for oss, og ha det bra. Ha det bra. Hei. Hei, hei. Her er våten.